kiosken om å hjelpe deg. Thank you.
Det kommer hjelp nå! Det kommer hjelp nå! Du skylder meg av underbukse! Du skylder meg av underbukse! Jeg smalt! Smalt jo! Ja, men skylder! Jeg tok inn Henning Kvettos Nøgen der. Gjør det langt, han vet det her som du har. Men du vet at hvis ikke det er seriøst, så kjører han. Men hvis det ikke er seriøst, så går det jo over alle støvelskap. Det er grønt stort sett overalt.